spot, og jeg glade for å ha deg med oss på dette oppdraget, galaksekommandør. Men hvorfor flyr vi rundt og rundt I sirkel? Vi må forsøke å finne den glemte byen. Den glemte byen? Men ingen vet vel hvor den Hvis vi visste hvor den var, ville den sikkert ikke være glemt. La oss hjelpe hverandre, arbeide på lag. Jeg tror vi skal klare å finne den glemte byen og frigjøre de hemmelige kreftene. Spot, slutt å ruse rakettmotorene dine. Jeg hører ikke hva galaksekommandøren sier. Jeg har ikke rørt gassen. Ja, så? Heisan! Noen forfølger oss. Søren, det kan ikke være mulig. Hva? Hva skjer? Den sleipe doktor Minus har oss på kornet. Bare en uskyldig lek med subtraksjon, kommandør. Ja, da kan vi trekke fra galaksekommandoens skip. Resten av basen står som rest. Synd med romskipet deres. Jeg skal sende ned noen skvadroner som kan hjelpe dere. Du slipper ikke unna med dette, doktor Minus. Bortsett fra at vi strandet på denne fremmede planeten, og den nærmeste byen ser temmelig død ut. Død? Men det jo den glemte byen, Blasternaut. Vel, hvis vi raske med å løse trolldommen, kan de kanskje hjelpe oss med å redde hovedkvarteret vårt. Thank you.
Den er låst. La oss forsøke de andre tre først, og komme tilbake senere. Yeah!
Hør etter, alle megatroner. Begynn invasjonen når jeg har løst subtraksjonen. 3 minus 2 er lik... Hurra! Hei! Vi klarte det! Yippie! Du skal få svi for dette, blastrenaut.